Apostel sier, lov av å være god og feie vårs Herre Jesu Krist, som etter mykle miskunnsøyne gjør endefakt oppgått til livande vevnar fyri opprøst Jesu Krist fra deg. Og Jesus sier, han som høyrer årmutt og trur honom som sendte meg, hever evigt lov og kjemur ikkje til døms, men han hever stige iver om fra deg honom til lov. Jeg i opprøsningen og løyve. Han som tror av meg skal leve av han som tror av meg. Vi har litt det å trygge av. Vi har litt å trygge av opprøsning av Herre og fredser av dere. Jesus Krist, sier vi. Mona, Eva Britt, Dahl og Monsen. Jag var bäst du kommer. Ett mål ska du vera. Och ur mål ska du efter rysa upp.
Jeg drakk om det fjellet via Feivar. Feivar, tusen mestri. Høylagt ved en avtøy. Kommer rutsje til. Ved en vilje tøy som hjelper så en gjør. Jeg har kommet her oppe vekkje og rei. Og fyre djevåkken sitter opp der. Så som vi da i sinne, fyre djevåkken i møte opp og sitter. Og da er jeg kommet ikke i frøstinger. Men frelse å komme fra til hytta. Vi er tøytter og ikke, valgte og høyre, og alle er vår. Og tæt jo vi sikning herrens. Herren var sikne til, og var vøyde til. Herren led i andet så ut til løysa iver til, og vire til nøye. Herren litt i opp asjans øyne iver til, og djeve til fri. Vi har med synkjær i dag. Det er sånn. Jump this scary like a